Husmester til å gjøre ned et start med 56 og 58 og 62. Det var ikke måte på. Den er altså med helt der oppe i toppen. Det beste har skjedd i verden akkurat nå, Juliana Razzoli. Ja, hvor må det? Hvilken del her på starten skal være hans terren nå? Han er kjempesterk på flate normalt sett. Det viser seg fram. Det er de der første sekundene, der er litt avgjørende. Det er tid å komme i gang, ser ut som. Det blir fra første meter til andre er strålende. Vi ser nå ned i det brattere. Han har bare tatt et tidlig her, Giuliano Razzoli. Jeg får det til å se vanvittig enkelt ut. Det er også veldig rolig i kjørestyringen. Lar beina gå. Vanker etter skuldra. Han legger seg inn helt der oppe av, på en andre plass, 58 hundredeler bak. Ikke bare anerkjennende når han ser på tiden. Han er et kvart sekund bak på de første 11 sekundene, og så var det den italienske motoren i gang å jobbe. Han hoppet speilet sin gang. Ja. Finne litt rytmen. Som jeg egentlig har satt og sagt at det har ikke man tida til. Han hadde det i dag. Tok det på rutinen, han. Starter her som en Vespa, avslutter som en Ferrari. Det er helt strålende med 37-ringen. 5800 deler bak. Og litt på altså andre plass. Men det viser også startnummer av, altså det er litt senere startnummer som ligger i toppskiktet. Det går for allerede, virkelig.